Hei, dette Nordsjøga, dette Gjelvund Silse. Vi har vært på Høvden og spillet konsert. Og Ingeborg. Det var litt lyset at det der. Ingeborg går og blir litt gromersk. Toster gikk bra I dag, Ingeborg. Veldig bra. Veldig bra. Gode druver. Jeg så ikke som Nora Brokstedt. Jeg bra. Det tynn luft her, jeg sånn her. Hallo? Det kvalt!